skal fortelle litt da om hvordan forbrukere kan tilpasse strømbruken i det grønne skiftet. Jeg tenkte å fortelle litt om et prosjekt som min kollega Marianne Aasen og jeg har jobbet med i en del av et større prosjekt kalt Flex Effect, hvor vi ser litt på dette om med fleksibel strømbruk. Og før jeg går inn på å fortelle om resultatet fra studien, så tenkte jeg bare å si litt om bakgrunnen for hvorfor vi snakker om at forbrukere skal tilpasse strømbruken. Og grunnen til det er at den økte bruken av elektrisitet, altså elektrifiseringen, for eksempel av transportsektoren, det bidrar til økt belastning på strømnettet, som fører til at man potensielt må bygge ut mer nett for å dimensjonere for denne økte strømbruken, som da vil være både kostbart og kunne føre til negative konsekvenser for naturen. Så derfor så er det mange land, inkludert Norge, som ser på alternativer for å heller bruke det eksisterende strømnettet bedre og mer effektivt. Så man ser da på virkemidler for å styre etterspørselen etter strøm. Og noen av disse virkemidlene handler da om hvordan man kan få et mer fleksibelt strømbruk og jevne ut strømbruken, slik at man kan bruke nettet i større grad på tidspunkt hvor det er mindre belastet. Og jeg tenkte å vise et par bilder for å illustrere dette. Så dette bildet dere ser nå viser litt hvordan en typisk strømdag i norske husholdninger ser ut i dag, hvor det er veldig mye bruk av strøm i morgentimene og på ettermiddagen. Så det er for eksempel slik at veldig mange kommer hjem fra jobb og da setter på varme, skal lage seg mat, kanskje setter på noen maskiner og skal lade elbilen. Og dette fører da til et veldig høyt samtidig forbruk og fører til slike topper som skaper høy belastning på nettet. Så det man ønsker å få til da, er slik som dere ser på dette bildet, hvor en mer optimal strømdag innebærer at man jevner ut strømbruken sin til flere timer i døgnet, som for eksempel kan innebære å flytte lading av elbil til natta. Og dette vil da føre til å bidra til å redusere disse toppene og bidra til mindre belastning på nettet. Så det kan jo sammenlignes litt med veier og motorveier for eksempel, at i stedet for å dimensjonere for rushtrafikken, som kun er noen få timer i døgnet, så ønsker man heller å se på muligheter for å jevne ut trafikken da. Så et av virkemidlene som er innført da for å bidra til en slik jevnere strømforbruk, det er da en ny modell for nettleie som ble innført da i Norge i fjor. Så hensikten med den er altså at å prøve å gi insentiver for en mer jevnt forbruk. Og i tillegg så er det slik at de som bruker nettet mest da skal betale mest. Så det jeg og min kollega gjorde, det var at vi gjennomførte fokusgruppeintervjuer i 2021, hvor vi presenterte hvordan nettleien så ut da, hvordan en ny nettleie var tenkt å se ut, og bakgrunnen for det, og også hvordan det potensielt ville slå ut for ulike husholdninger. Og sånn som NVE beskriver, så er jo hensikten at det vil bidra til å redusere kostnadene hvis vi kan bruke det eksisterende nettet mer effektivt i stedet for å bygge nytt. Og i tillegg så er den nye nettleien også da tenkt å gi et mer rettferdig utslag, fordi det er slik at de som bruker mest nett samtidig vil betale mest. Så for eksempel hvis man har en veldig stor bolig og bruker veldig mange apparater som krever strøm samtidig, så vil man potensielt kunne få en høyere nettleie fordi man da har slike høye topper da i strømbruken. Så jeg og min kollega, vi fikk hjelp av Kantar til å rekruttere respondenter fra forskjellige steder i landet med forskjellig kjønn, alder, utdanning, inntekt, ulike typer boliger, leiligheter, store eneboliger, og med ulike økonomisk situasjon. Og så spurte vi dem hva de tenker om den nye nettleien og muligheten for å tilpasse strømbruken sin etter intensjonen i en slik nettleie. Så hva innebærer ny nettleie for forbruker? Det vi så er at
det bidrar til høye transaksjonskostnader for husholdningene. Og med det så mener vi de kostnadene som er forbundet med å hente inn informasjonen for å vurdere om hvorvidt og hvordan man skal tilpasse seg en slik nettleie, og også eventuelle kostnader forbundet med å investere i for eksempel teknologi da, for å gjøre tilpasninger. Så vi har oppsummert noen hovedskilder til disse transaksjonskostnadene. Og det ene, det handler om at det er usikkerhet om hva som egentlig er transaksjonen. For veldig mange så er dette med nettleie noe man ikke tenker så veldig mye over. Det er på samme regning som det man betaler for strømmen. Så det er uklart for noen hva som er forskjellen på strøm og nettleie, og hva som egentlig er hva som rett og slett er transaksjonen man betaler for. Da. Så denne usikkerheten bidrar da til å øke transaksjonskostnadene, fordi det vil kreve mer informasjon å forstå dette. Litt relatert til det første punktet, så er det også usikkerhet om hvem som selger og tilbyr nettleien, om man stoler på dem. Siden mange har et mer aktivt forhold til strømselskapene, så er det mange som er usikre på hva nettselskapene, hvordan type aktører nettselskapene egentlig er, om de er kommersielle eller ikke. Og mange da, som sagt, forveksler den med strømselskaper, som ikke nødvendigvis da, er positivt for nettselskapene. Fordi det viser seg at det er generelt veldig lav tillit til strømselskapene. Og mange refererer til at de føler seg lurt eller svindlet av strømselskapene, som gjør at de ikke er sikre på om de kan stole på den informasjonen som kommer fra disse selskapene. Så det er også en faktor som bidrar til å øke transaksjonskostnadene. I tillegg så er det da videre usikkerhet om hva som egentlig er prisen på nettleie, hvordan dette regnes ut. Mange synes at strømregningen er veldig komplisert og vanskelig å forstå. Noen som er opptatt av strømpris har for eksempel satt seg inn i hva strømmen koster, men så kommer da denne prisen for nettleie opp på det igjen, som igjen er regnet ut med to ulike ledd. Så det blir veldig komplisert for mange å forstå hvordan prisen regnes og hva utslagene er. I tillegg så er det mange da som lurer på hvordan man kan tilpasse seg intensjonen i nettleien. Mange lurer for eksempel på hvor mye strøm de ulike apparatene trekker, hvor mange apparater kan man bruke samtidig før det vil få et utslag i økt pris i nettleien, og så videre. Og så er det mange som også stilte spørsmål ved, ok, er det egentlig trygt å flytte apparater til natten, for eksempel, hvor det kan være billigere å bruke nettet fordi det er mindre belastet. Og så er det mange som også har spørsmål om hvilken teknologi man vil trenge for å gjøre nødvendige tilpasninger. Og noen som også for eksempel er teknologiinteressert og investerer i det, møter nye barrierer. For eksempel så er det noen som forteller oss at de hadde investert i en slik måler som de kunne koble til sikringsskapet for å overvåke forbruket sitt og eventuelt gjøre tilpasninger. Men så oppdager de at fordi de bor i en leilighet, så har de ikke tilgang til sikringsskapet. Og så er det også mange som stiller spørsmål om hvordan man kan få økonomisk støtte til nødvendig teknologi. Så i sum da, så bidrar alle disse faktorene til høye transaksjonskostnader for forbrukere, med at det er usikkerhet om hva egentlig nettleien er, hvordan prisen regnes ut og hvordan man kan tilpasse seg. Og dette i kombinasjon med lav tillit da, til aktører i bransjen. Og som en uttalte, når skal vi få tid til å gå på jobb når vi skal holde på med alt dette her? Og det vi også ser er at det er trekk ved forbrukerne, da, bidrar også til variasjon i disse transaksjonskostnadene og muligheten for å møte dem. For eksempel så er det noen med god økonomi som vurderer at de ikke trenger å sette seg inn i alt dette, og at man heller bare kan betale den eventuelt økte utgiften. Mens andre vil for eksempel også ha bedre mulighet for å investere i nødvendig teknologi da, som kan bidra med tilpasninger som kan gjøre at man kan dra nytte av insentivene i nettleien. Så noen konklusjoner basert på dette, det er at man har satt et ganske avansert virkemiddel inn i en allerede kaotisk setting. Så en mulighet er for eksempel å gjøre noe med virkemiddelet, at man kan vurdere enklere signal.
enn en slik avansert prismodell. For eksempel så var det flere vi snakket med som etterlyste at et signal som skal gjøre at de skal endre forbruket da, etter intensjonen, burde komme i nåtid, for eksempel i form av et slags barometer på kjøkkenet som gikk over, viste når du gikk over i en ny terskel ved at du hadde for mange apparater på samtidig, for eksempel, eller bare en push-varsel på telefonen gjennom en app. Det går an å tenke på å gjøre noe med muligheten for tilpasning og gjøre teknologi og støtte til teknologi tilgjengelig, eller å prøve å gjøre noe på kaotiske settingen da, og reetablere tillit, eller å sørge for nøytral og tilgjengelig info og veiledning både om virkemiddel og tilpasning. Og det var for eksempel mange som sa da at de hadde foretrukket å få informasjon og veiledning fra en nøytral og offentlig aktør, som de da følte at de kunne stole på, og ikke fra strømselskapene, for eksempel. Ja, takk for meg. Så bra. Nå har jo Ingrid gjort jobben min litt lettere ved å snakke om den nye nettleiemodellen og sånne ting. Jeg skal bare si veldig kort at dette er jo, blir en veldig sånn raske funn fra egentlig et fortsatt pågående prosjekt. Jeg og Tom Julstrud, kollegaen min som har gjort den undersøkelsen, holder fortsatt på å analysere og skal skrive en artikkel basert på dette. Men jeg har da noen erfaringer da, fra smartstyring i boliger. Og da tror jeg faktisk jeg skal ta litt fram her nå, for å få se veldig helt konkret på hva vi faktisk har gjort. Så dette er basert på 17 dybdeintervjuer med i husholdninger i Porsgrunn Skiensområde. Og vi har rekruttert disse fra et pågående teknologipilotprosjekt, hvor alle disse husholdningene har fått installert en sånn smartstyringsteknologi, som de har hatt sånn opp til 2 år, de aller fleste hatt den i 2 år, 1 deltaker hadde blitt hatt den i et halvt. Men da har de fått installert gratis styring av varmtvannsbereder, varmepumpe og gulvvarme. Hvis du lurer på hvordan det ser ut, sentralen er såpass stor. Den lille boksen som er ved siden av her, her er jo varmtvannsberederen og sånn, så den er jo veldig nært koblet til der. Smartstyring er et veldig generelt begrep, da, men det er i hvert fall det her dette går på, altså varmestyring. Og det er også da knyttet til resonemanget at det er vel rundt 3/4 av norske husholdningers energiforbruk som går på varme, hvis man inkluderer oppvarming av vann. Men tilbake til litt bakgrunnen for studien her. For sånn nasjonalt sett så er det mulig, og det er fortsatt understreket at det er mulig. Det er ikke sånn at det nødvendigvis kommer til å skje, det kommer til å gå sånn. Men det er en mulighet for at smartstyring i boliger kan bidra til å både redusere strømforbruket og jevne det ut, sånn som Ingrid snakket om. Og det gjør da forhåpentligvis at vi slipper å bygge ut fullt så mye kraft og ta så mye av arealet, som vi også snakket med om tidligere i løpet av dagen, og at man slipper å bygge ut så mye nettkapasitet, da, som jo er dyrt. Men på forbrukersiden her, da, en del av den politikken som har kommet, som har på en måte utløst, eller en konsekvens da, av resonemangene rundt her, jeg kan nevne også for så vidt at smartstyring har blitt nevnt som en del av løsningen i stortingsmeldingen Energi til arbeid i 2021, så det er liksom konkret utarbeiding av politikk som også ligger til grunn for denne typen forsøk, da. Men, ikke sant, vi har fått en ny nettleiemodell, det er også koblet til denne større politikkprosessen. Og som Ingrid nevnte, ikke sant, da blir kostnader for nettleie også avhengig av ikke bare hvor mye strøm du bruker, men også når du bruker den, om du bruker mye over kort tid. Men det forutsetter da at kundene skal bli såkalt fleksible. En utfordring her er, som en del forskere og kritikere til dels har sagt, er at altså forbrukere blir framstilt som om fleksibilitet i strømbruk er en sånn type ressurs som bare finnes der ute allerede, som bare kan liksom tas opp og brukes uten at det skal ha noen konsekvens. Det vil jeg stille et spørsmålstegn ved i hvert fall også. Det kommer jeg litt tilbake til, men konkret det vi har lurt på her er rett og slett hvordan den smartstyringen kan hjelpe husholdninger til å redusere strømforbruken, men også hvordan det her påvirker
samholdet, altså, eller samhandlingen i husholdningen. Når denne teknologien introduseres, hvordan den styrer, hvem som styrer teknologien, og hvordan den styrer folkene tilbake. Og da også kort om motivasjonen, da. Nå fikk jo de utvalget her rett og slett gratis utstyr til en verdi av rundt 10 000 kroner, så de har et ganske sterkt insentiv til å bidra. Men så hvis man må ta det litt med forbehold, ikke sant? Altså, ritt resultat man ser her, er det sannsynlig at folk, sånn som dere for eksempel, kommer til å ha lyst til å bruke 10 000 kroner på å installere styring gjennom en sånn app til varmtvannsberederen og så videre. Da er tilbake til hva gjorde vi? Det har jeg sagt, så da hopper jeg egentlig på videre. Så veldig kjapt, tre hovedkonklusjoner. Det er at potensialet for smartstyring til å kunne balansere nettet, det er ganske usikkert. Det kommer jeg fortsatt tilbake til. Men det har å gjøre med rett og slett funnene vi hadde her. Men kanskje nesten enda viktigere er at selv smartstyring, ikke sant, det er litt vanskelig å være imot smartstyring. Nesten bare sånn, lingvistisk sett, det er jo smart. Du kan ikke ikke være smart, kan du det? Men det er ikke alltid en smartstyring er så veldig smart. Og da må noen ta det arbeidet i hjemmet for å styre smartstyringen. For du kan jo automatisere ting, og da har man en sånn prosess gående, men det er ikke alltid den passer overens med livet til folk. Så noen må da ikke bare ta arbeidet med å sette opp automatisk styring, tidsinnstilling og så videre, men blir ofte også stilt til ansvar i resten av husholdningen for at alle de ulike medlemmene av husholdningen sine behov blir dekket på ulike tidspunkt. Og det er ikke gitt at det kommer til å skje. Og så har man selvfølgelig i tillegg tekniske feil som jo alltid skjer med teknologi, og du kan ikke forutsette noe annet. Hvis du da ikke har tatt den jobben med å bruke ganske mange timer på å sette deg inn i hvordan dette systemet fungerer, så blir man da mer sårbar, for det er veldig mye vanskelig å finne ut av hva som har gått gært. Eventuelt komme litt tilbake til det der også. Men det er også litt sånn som Ingrid også var inne på. Det er nok en tendens til at samfunnsnytten ved reduksjon og utjevning og forbruk på en måte kan fortrenges, fordi det er veldig økonomisk fokusert, disse modellene. Og altså, insentivet for liksom, dere, altså oss, forbrukerne, skal være at vi skal spare penger på det. Jeg kan kanskje ta den tredje grunnen der først, siden jeg nå var tilbake, eller endte med den konklusjonen der. Og det vi så var at vi hadde et utvalg med folk som hadde meldt seg på et teknologipilotprosjekt. Da forutsetter vi at dette er folk som er over gjennomsnittet interessert, både i energi og teknologi. Men innenfor det så var det fortsatt veldig stor ulikhet i hvor interessert de var, og hvor mye de hadde tatt denne smartstyringsmuligheten i bruk. Det er også sånn at den samfunnsnytten man eventuelt får, altså at hele samfunnet får mindre utgifter, den var ikke like tydelig hos de som var veldig interessert i å bruke teknologien. For da blir man veldig sånn, altså det er et begrep som vi introduserte som kalt ressursmannen, og den kjønningen der er ikke tilfeldig. Denne smartstyringen har en tendens til å tale til litt folk som meg, egentlig, relativt unge menn, som er teknologiinteressert og har lyst til å prøve å styre, og det synes jeg er kjempekult, det er en hobby, det er gøy. Og da blir jo ikke den byrden på en måte i tidsbruken like stor, men samtidig så blir det jo ikke så veldig gøy for de som er halvinteressert, egentlig ikke har noe lyst til å drive og deale med det her hver dag. Som liksom tyder på at selv innenfor det utvalget her, med veldig interesserte folk, så var det ikke alle som var så veldig interessert. De syntes det var mer plunder og bryderi enn de egentlig ville ha. Og så skal jeg bare vise et kort eksempel her på hva slags innsats noen kan legge til grunn, da, og på en måte hva som kan utløses av tiltak hvis man virkelig skal prøve å holde hele husholdningen til lags, eller gjøre hele husholdningen til lags. Dette går på da, at den automatiske styringen aldri er helautomatisk. Den svarte boksen her, det er en elbillader.
Dette er også en elektriker, så han er jo i stor grad fagmann. Men han har da installert i hjemmet sitt, i garasjen, en sånn slags panikknapp til resten av familien. Så hans tidsinnstilling, som tilsier at elbilen bare skal lade når strømmen er på det billigste, den kan de snu på en sånn helt manuell, fin bryter, for å bare sette den på igjen og overstyre den automatiske smartstyringen. Og det funker jo veldig bra, men du kan jo på ingen måte forutsette at folk flest skal kunne installere en sånn her bryter, og at det kommer til å gå opp. Så det er nok en god del utfordringer knyttet til det her, og du skal ikke, kanskje det med advare mot, da er jo på en måte den litt sånn veldig utopiske forutsetningen, at du liksom på en måte bare introduserer teknologien i husholdningen, og så kommer dette bare til å gå av seg selv. For det kommer det, vil jeg tro, aldri til å gjøre. Noen må ta arbeidet, og ja, andre kommer også til å få konsekvenser. Da. Er vi villige til å akseptere for eksempel at det er kaldt på gulvet om morgenen, fordi prissignalet har tilsatt at det var dyre strømpriser fra klokka 4 til klokka 7 en dag, så varmekablene har vært kalde i 3 timer. Når du kommer på badet klokka 7 om morgenen og skal på jobb, så er det kaldt. Kanskje synes det er greit? Sannsynligvis ikke. Og hvor mye er det man egentlig sparer på det? Man må også få tilbake investeringer. Hvis det koster 10 000 kroner, da, så kan det ta ganske mange år. Så det er et langt lerret å bleke, i hvert fall. Og det var egentlig det jeg hadde. Så takk for meg. Hvis vi tenker på teknologi, så går vi liksom over i 2.0-versjonen nå, da, for de som er ekstra interessert i det. Jeg tenkte jeg skulle bare begynne litt med å snakke litt om energiomstillingen, og hvorfor egentlig vi synes det er viktig på CICERO å snakke om det som jeg da kaller fornybare energisamfunn senere. Vi har vært vant med og liksom bortskjemt med et veldig godt energisystem. Vi har hatt lave kraftpriser, ting har vært veldig pålitelige. Det er ikke mye strømbrudd i Norge, for å si sånn. Det er ikke noe vi har tenkt noe på. Vi har brukt energi, og sånn har det vært. Og så begynner vi plutselig å våkne opp til en annen hverdag. Og den energiomstillingen i Norge, den er også utfordrende. Det er ikke bare i Europa vi ser problemer. Og energikommisjonen kommer nå med ganske sånn svimlende summer av hva vi trenger av mer energi i økt fornybar kraftproduksjon, men også i energisparing innen 2030. Og så har de, mine gode kollegaer, beskrevet veldig godt også at vi trenger på en måte større grad av å jevne ut energiforbruket, altså bruke det systemet vi har mye bedre. Det gir noen veldig store utfordringer, både på produksjonssida, men også på forbrukssida, og hvordan vi på en måte skal etterleve dette, er ikke bare enkelt, da. Det vi jo vet, og som vi kanskje har fått en liten forsmak på, er jo at når vi skal øke mengden med kraftproduksjon, så vil det jo kreve mer areal. Det vil kreve mer balansegang mellom forskjellige målsetninger. Og da vil vi også få mye mer konflikter og problemer. Både i forhold til natur og andre ting, men også det at vi vil få et mer variabelt kraftsystem som gir oss andre kraftpriser enn det vi er så veldig glad i, da, for å si det sånn. Og oppi dette så har vi mange forpliktelser. Vi har forpliktelser knyttet til selvfølgelig dette med natur, som har vært godt diskutert i dag, men også en rettferdig omstilling som på en måte skal ta med oss alle. Og mine gode kollegaer har snakket om tiltak som er satt i bruk for å få oss til forbrukere til å på en måte respondere på en gunstig måte. Men egentlig mye av forskningen min handler om tiltak som ikke er satt i bruk, hvor på en måte myndighetene i Norge ikke har vært så veldig opptatt av den forbrukssiden. Hvordan skal man engasjere folk? Man har satt i gang en ny nettleie, men man har egentlig ingen kunnskap om hvordan det faktisk ville bli tatt imot av husholdninger, og hvordan husholdninger faktisk har mulighet til å etterleve disse tingene. Men i Europa så har de vært mye mer opptatt av dette, og det har vært interessant for oss å se på også. Fordi der er det en mye større anerkjennelse av at innbyggere og grasrotinitierte prosjekter er faktisk vesentlige for energiomstillingen. Og hvorfor tenker EU det? Vi i Norge er jo da, dette er litt min kritikk kanskje, men jeg tror det er nok noen flere ser. Vi er så veldig opptatt av de store energisystemene. Det er jo det vi har levd med. Vi vil ha industrieventyr. Vi har en viss kompetanse. Vi ønsker å utbygge dette. Og forbrukerne, de responderer nok på prissignaler, og så har vi litt teknologisk innovasjon, og så yes, så er vi der. Og så ser vi, oi,
Sånn var det ikke. Vi får masse demonstrasjoner mot vindkraft, for eksempel. Folk forstår ikke hvordan de skal bruke smart-systemene, og så videre. Så i EU så har de sett dette problemet for lenge siden, og de har da vært opptatt av at hvis du har gode, lokalt forankrede lokale løsninger, så får du mye mer sosial aksept for energiomstillingen. Du gir en annen eierskap til de som skal bli med og bidra, og du får en fordeling av godene på en annen måte. Hvis du har en lokal løsning, så betyr det jo at du har lokale eiere som får på en måte reduserte kostnader, for eksempel, eller økonomiske gevinster. Derfor så har EU i sitt reviderte fornybardirektiv, men også i andre direktiver, lagt til rette for at slike lokale løsninger kan delta på lik linje i energisystemet. Det betyr at medlemslandene har krav på seg til å innføre tiltak som gjør at de kan gjøre dette. Ja, jeg kan komme litt tilbake til det. Men det de tenker på med disse fornybare energisamfunnene, nå sier jeg lokale løsninger, og så bruker jeg mange konsepter om hverandre, og det blir jeg litt nødt til å gjøre, men de har liksom noe helt spesielt i tankene. De tenker energisystemer som er forankret, altså du har ikke eiere til vindkraften som du kanskje bygger ut lokalt et annet sted. Det skal være forankret i lokalsamfunnet. Det skal være grasrotinitierte prosjekter, altså eierne og medlemmene skal for eksempel være innbyggere, kommuner eller små og mellomstore bedrifter, og fordelene skal gå tilbake til dette fornybare energisamfunnet eller til lokalsamfunnet hvor de opererer. Og kontrollen var gjenfordelt. Det betyr at et selskap kan ikke, et kommersielt stort selskap eller et nettselskap kan ikke eie på en måte 51% av eierandelene, da, for eksempel. Så dette er de veldig opptatt av. De har også tatt inn mye mer på dette med energi, rettferdighet, forbrukere, empowerment og så videre, enn det som har vært gjort hittil i Norge. Så derfor så har vi i 2 år da, vært opptatt av dette på CICER også, for å se liksom hva slags rolle kan dette spille i energisystemet. Vi har da hatt Commerce-prosjektet, som dere kan finne mer om på nettsidene våre, hvor vi nettopp har tatt utgangspunkt i det reviderte fornybardirektivet, og prøvd å forstå hvordan disse fornybare energisamfunnene kan bidra til ny kraftproduksjon. Og hva kan de gjøre? Hva kan de bidra med? Jo, selvfølgelig, de kan bidra med mer fornybar energi. De kan bidra med energifleksibilitet gjennom gode lagringsløsninger. Kanskje er det lettere enn å få husholdningene til å gjøre det. Det vet vi ikke. De vil mest sannsynlig, og det ser vi allerede på de løsningene som kommer ut, bidra med et større mangfold av forskjellige teknologier, og dermed kan de også bidra til klimatilpasning med å være gode, robuste energisystemer som bruker de lokale ressursene helt optimalt, og dermed ha flere ben å stå på, rett og slett. Og så kan de jo gi innbyggerne, da, eller det vil de jo gjøre, de og de lokale aktørene mer innflytelse over energiomstillingen, en egen eierskap, og selvfølgelig fordeler av energiressursene. Det er ikke tilfeldig, for eksempel for et borettslag, og i disse dager med så høye strømpriser, at de vil gjerne investere i mer solenergiproduksjon. Det er ikke så populært for alle aktørene i det energisystemet vi har, for det stiller ganske store utfordringer, fordi det er en helt annen type teknologi, hvor man tenker systemet på en annen måte. Men for det lokale borettslaget, som da kan senke energikostnadene sine, så er dette veldig viktig fremover. Det kan også redusere selvfølgelig behovet for dyr nettutbygging, men også disse landkonfliktene vi har snakket om før. Fordi arealbruken, for eksempel å integrere sol på bygg, eller å ha småskala energiutbygging, som på en måte gjøres på en annen måte enn disse store vindparkene, eller store solparker for den saks skyld, vil jo gjøre at man ikke trenger så mye areal. Og det kan øke aksept og forståelse for nye løsninger. Og her er et bilde fra Utsira, som allerede har på en måte sånn småskala, og man kan kanskje kalle det i hvert fall for et lokalt energisamfunn. Vi har gjort forskning på plusskunder, det vil si vanlige husholdninger som har investert i solenergi på sitt eget tak, og det vi har sett, jeg kan ikke si at jeg kan generalisere dette, men det vi har sett er at de blir mye mer bevisste forbrukere, og det er jo akkurat det som myndighetene ønsker seg. Så har jeg bare tenkt at jeg skulle bare nevne det veldig, veldig kort, da, for de som ikke kjenner til slike fornybare energisamfunn. I Norge er man ikke så opptatt av denne definisjonen som jeg nevnte, så her har man på en måte puttet flere ting inn i den boksen. Men et borettslag kan jo for eksempel være et godt eksempel. Vi har hatt med i prosjektet vårt Lohøgda borettslag i Oslo. Det er et av de største borettslagene vi har. De produserer nå solenergi til sine fellesarealer og for lading av elbil, for eksempel. Det har jo senket kostnadene veldig mye for beboerne og skapt et ganske stort grønt og felles engasjement. De gikk inn i dette før energiprisene ble høye. Da var de opptatt av den neste generasjonen.
nå selvfølgelig ønsker de å bygge ut dette mer, for de ser jo også at det er en økonomisk oppside. De har fått støtte fra Enova og samarbeid med andre aktører, og samarbeider nå med tanke om for eksempel hydrogenproduksjon for å få til gode lagringsløsninger. Per i dag er nok det for dyrt, men det vil jo løse en del av de utfordringene vi har ved at for eksempel sol virker mest om sommeren, når vi ikke trenger så mye energi, hvis vi kunne lagre det gjennom vinteren for eksempel. Og så har vi da Utsira, som Mikkel har ledet en studie på. Og der har vi også en rapport som jeg anbefaler folk å se på. Det har vært veldig interessant, men Utsira kommune har selv tatt initiativ til, sammen med nettselskapet, til å lage veldig spennstige løsninger, fordi de er opptatt av å skape et attraktivt lokalsamfunn, få til nye arbeidsplasser, få til ny industri, med en grønn og bærekraftig energiproduksjon lokalt. Så det er veldig, også veldig spennende da. Vet ikke hva jeg gjør på tid, Astrid? Jeg har god tur. Ja, det er alltid sånn enten eller. Ok, da skal jeg egentlig kanskje rode litt ned. Ok, men vi i Kommerhus-prosjektet da, jeg sa jo ikke så mye om dette Kommerhus-prosjektet, men vi er mange der, vi har sett på mange forskjellige steder, Norge og så videre, men vi har blant annet tatt en spørreundersøkelse, og vi har gjort intervjuer for å prøve å forstå bedre på en måte hva er barrierene, hva er motivasjonene for å få til lokale eller fornybare energisamfunn. Og det vi fant da, som er interessant, er at de, og da sier jeg modeller i gåsetegn, men det som på en måte blir sett på som mest relevant i Norge for fornybare energisamfunn, det er ganske mange teknologier, sånn som jeg nevnte. Altså det man ser potensialet for å liksom ha mer hybride systemer som bringer mange ting sammen. Men sol står seg mest ut, både i Norge og i Europa. Men man er også veldig opptatt av lagringsløsninger, og det trenger vi hvis vi skal ha bærekraftige energisamfunn videre. Når vi spurte da om hvilke aktører vil tenke at dette er mest relevant, så tok de frem nettopp grasrotaktører. Borettslag, nabolag, velforeninger. Vi har veldig mange velforeninger i Norge. Og lokale myndigheter, altså da gjerne kommuner da. Til forskjell fra de andre europeiske landene så trekker også nettselskapene frem, og de er faktisk veldig interessert i lokale løsninger, men gjerne hvis de kan kontrollere dem selv. Det er litt sånn problematisk med mange aktører inn i denne settingen, fordi de har en forretningsmodell som på en måte gjør at de da taper penger. Jeg kan komme litt tilbake til det etterpå. Men vi har jo ikke noe sånn særlig tradisjon for energikooperativer, så det var litt interessant å se at det handler liksom absolutt høyest på lista i alle de andre EU-landene i prosjektet, men ikke i Norge. Så var det dette med utfordringene, og her blir det litt mer tricky, for da må jeg kanskje begynne å forklare litt mer. Men vi har jo da selvfølgelig spurt, hva er de største barrierene? Hvorfor bare gjør vi ikke dette på en stor skala i Norge? Hvorfor har vi for eksempel ikke så mange energikooperativer som de har i mange andre land? Og det som ble trukket frem som aller største barrieren, og det var liksom som en sånn fjell, så vi kom liksom ikke forbi eller videre i diskusjonen om de andre barrierene, som også er veldig viktige, men det var reguleringer. Reguleringer, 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 og da særlig de som begrenser deling av egenprodusert strøm. Dette er noe som har hisset opp veldig mange på begge sider. Men også mengden strøm du får lov å selge tilbake. Og da vet ikke jeg, de fleste her har sikkert hørt om plusskunder eller den type aktører som investerer i sin egen energiproduksjon, selger tilbake noe av strømmen til nettet og bruker det meste selv. Her finnes det reguleringer for å få dette til å passe inn i det systemet vi har, et godt sentralisert system med vannkraft hovedsakelig, å få inn en masse for eksempel solenergi, skaper litt problemer for de aktørene som styrer systemet vi har i dag. Så de er ikke sånn superglad for det, men de sier ja, ok. Og det kommer nye regler som gjør at nå kan du få lov til å dele strøm. Det har ikke vært lov før, fordi nettselskapen har monopol. Så det betyr at hvis jeg investerer 170 000 kroner i min egen solenergiproduksjon, så kan ikke jeg sende det til Mikkel, som bor ved siden av kanskje, når jeg ikke trenger den selv. Jeg er nødt til å sende tilbake til nettet, og det er ikke nødvendigvis veldig optimalt. Hvis du er utstyret av kommune, så vil du gjerne sende fra svømmehallen til skolen til barnehagen når du trenger det. Det er ikke lov i dag. Men nå kan alle borettslag i Norge få lov til å dele mellom de forskjellige husstandene, altså fra sin egen måler til neste måler. Fordi man gjør noe et unntak og sier at hvis det er innen samme eiendom, så gjør det ikke noe at man på en måte går inn på monopolet til nettselskapet. Så myndighetene er på ballen, og de har begynt å tenke, hvordan kan vi legge til rette for denne type løsninger til en viss grad, men fortsatt innenfor samme eiendom. Så det er fortsatt en del begrensninger der for mange av aktørene der ute.
Men for grasrotinitierte prosjekter så er kanskje dette nok til å få ballen til å rulle, til å få ut noe av det potensialet vi har, for eksempel på sol på tak. Et annet stor barriere selvfølgelig er at det er veldig lite fokus på dette i politikken. Det er noen kommuner som er opptatt av det. Energimeldingen, energikommisjonen, nevner ikke fornybar energisamfunn direkte. De tar dette opp når de snakker om ambisjoner for sol, som selvfølgelig er en teknologi som er veldig relevant. Den er begynt å bli ganske billig. Sammen med lagringsløsninger så kan man få til veldig mye spennende. Varme er også selvfølgelig like viktig her. Men politikerne, de, hvis man skal sette på spissen, de er opptatt av blå hydrogen, de er opptatt av vindkraft til havs, og den lille mann, det blir ikke ansett som så viktig. Men som jeg sier, i Europa så ser det litt annerledes ut. Det er også en manglende bevissthet blant folk flest, hvor mange her tenker at, oi, jeg vil bli min egen energiprodusent. Og selvfølgelig, når jeg snakker om fornybar energisamfunn, så er jo også det tenkt fra EU sin side som noen som kan senke den terskelen, sånn at det ikke blir jeg som skal ta den kostnaden, men at jeg skal gjøre det sammen med noen andre. Det skal bli interessant å slå sammen, senke behovet for kunnskap, for økonomi og så videre. Men det er som sagt manglende bevissthet, det er også manglende tillit til på en måte den type delingsøkonomiske løsninger i Norge og i de andre landene vi har undersøkt da. Og så er det selvfølgelig også manglende økonomiske insentiver, støtteordninger og informasjon. Enova har veldig gode støtteordninger hvis jeg som privatperson ønsker å bli energiprodusent, men ikke får et bordslag. De har gode løsninger for energieffektivisering, eller de holder vel på å få det, vil jeg si, og for rådgivning og så videre, men de har ikke en egen kategori for denne type løsninger. Og det kan vise seg å bli litt tricky videre. Men en del kommuner har det, Oslo kommune for eksempel. Yes. Og nå... Ja, jeg er på siste slide, så bare på hvor lang tid jeg har. Ja, så hva slags tiltak trenger vi? Så basert på de funnene vi har, og på en måte vår analyse da. Og jeg vil si, energi er alt annet enn nøytralt, så her er det forskjellige meninger. Men dette er på en måte hva vi tenker hvis du ønsker å skalere opp fornybar energisamfunn. Og EU ser jo absolutt verdien av det. Så må det få et høyere fokus. Hvis politikere, både lokalt og nasjonalt, setter kvantifiserbare mål, så vil det selvfølgelig styrke den utviklingen til stor grad, og det er også noe veldig mange aktører ønsker fra dataene fra spørreundersøkelsen. Da. Noe som energikommisjonen har tatt opp i forhold til energi, og som jeg tenker også vi bør løfte fram her, er jo at kommunens rolle er kjempeviktig. Jeg nevnte Utsira tidligere. Det har vært superviktig for de å være en møteplass for å få til disse energiløsningene. Det er ikke noen kommune kan gjøre alene. Det krever ganske mye ressurser, og energikommisjonen har jo da nevnt at man trenger et eget kompetansesenter som skal se på kraftutbygging, men det burde kanskje også ta med seg litt grann de litt mindre løsningene inn i dette. Dette poenget her tenker jeg også er litt viktig for politikerne. Når de ikke har fokus på de småskala løsningene, så vil det jo være slik at de kommer etter hvert. Men hvem er det som kommer til å drive de fram, og hva slags på en måte påvirkning får det for ulikhet? Det er et punkt som vi gjerne vil løfte frem. Jeg nevnte dette med at du ikke kan dele egenprodusert strøm. Det er jo ikke bare fordi nettselskapene ikke ønsker å tape penger, men det er også fordi at hvis du produserer din egen strøm, så betaler ikke du avgifter på den strømmen. Men den kostnaden blir jo ikke borte. Det er jo ikke sånn at vi ikke trenger strøm om vinter, selv om vi for eksempel har mye sol om sommeren. Eller fordi dette borettslaget kanskje ikke trenger nettet hele året, så betyr jo ikke det at det blir borte. De kostnadene skyves på alle andre forbrukere. Så man har vært opptatt av det i Europa, og man må også være opptatt av det i Norge, at dette kan forsterke ulikhet. I tillegg er det jo slik at vi ser at de støtteordninger vi har hatt for at private personer begynner med egen energiproduksjon, har kanskje ikke slått ut sånn veldig likt. Akkurat som en smartstyring så har du vel litt sånn denne resource man, altså middelklasse, mann, villa, ja, du skjønner bildet. Vi må på en måte tenke at hvis du ønsker å styrke denne utviklingen, så må du også tenke på at støtteordninger, informasjon og denne type ting må tilpasses grasrota, slik at terskelen ikke blir så høy at det bare er de som har det som hobby som ønsker å bidra. Det kan man gjøre på mange måter. Man kan skreddersy tiltak til å gjøre det. I tillegg til det så er det jo sånn, det er jo ikke heller tilfeldig at EU har en veldig streng definisjon av fornybar energisamfunn
som et sted hvor man må ha at alle gevinster skal gå tilbake til energisamfunnet eller lokalsamfunnet de opererer. Det går også an for politikere å tenke at man har på en måte visse betingelser i støtteordninger og så videre, som gjør at man ønsker akkurat denne type kraftproduksjon eller kraftutbygging kontra mer storskala eller bare rene kommersielle aktører som ønsker ren profitt. Yes, det var det jeg hadde.